Hei og velkommen til Økonominyhetene. I dag så skal vi være med på pressevisning på Statoil sitt oljesandprosjekt i Canada. Vi skal også ha teknisk analyse, men aller først skal vi se nærmere på Oslo Børs, hvor det er en litt trist dag i dag. Ja, det er vel egentlig bare forbokstaven. Det er ganske trist. Alle aksjene i OBX-indeksen, som er 25 aksjer, de store tunge aksjene er ned. Og de faller sånn 2, 3, 4, 5 og 6%. Cevana ned 6%. Yara ned 4%. Sidre ned i overkant av 2%. Statoil ned bare 1%. Men det er bredt fall, og det er ingen lyspunkter på, i hvert fall blant de store, tunge aksjene. Det er egentlig Statoil som holder ting oppe da, siden de kun er ned 1%. Ja. Altså, vi kan selvfølgelig ta med et par lyspunkt. RCL er litt grann opp. Yinhui har et sånt lite, også litt grann opp. SAS-aksjen er også opp 0,5%, uten at jeg er helt sikker på hvorfor det. Det skurrer på en måte litt grann. Men det som i hvert fall er hovedbildet, i hvert fall, det er at oljeprisen fremdeles er ganske høy. Den er også på retur. Altså brentoljen er på 114, rundt 114,50. $114.50. Mens oljeprisen i New York, den trekker seg tilbake, sånn ned mot 102, litt under 102 også faktisk akkurat nå. Slik at det er et sånn lite sig tilbake igjen på oljeprisen også. Men hvis vi skal se på litt mer, liksom, hva er det som gjør at det er så dårlig i dag? Det henger på en måte litt ihop, og det er dårlige nyheter, egentlig, fra alle verdens hjørner. Og det overskygger faktisk også litt det som skjer i Midtøsten fremdeles. Altså, det er ikke noe som tyder på at det er noe orden, eller blir noe orden på uroen i Libya enda. Det er det mer status quo Gaddafi holder på. Ja, det er som i går. Ja. Og så er det da, etter hvert som det går, ikke sant, så synker det litt inn blant investorene at dette her, det kommer til å ta litt av stund. Mm-hmm. Og så synker det kanskje enda litt mer inn at kanskje det kommer til å smitte. Altså, det lengre tid det tar, det større er liksom frykten for at det skal smitte. Det synker inn, og så får du dårlige nyheter fra Kina og Japan i dag. Vi ser at BNP-veksten, eller den økonomiske veksten i Japan, den er negativ, det vet vi jo for så vidt, men den var litt mer negativ enn det vi trodde, eller visste, eller håpte på i fjerde kvartal, ned 1,3%. I tillegg så kommer det dårlige nyheter fra Kina. De hadde feiret nyttår litt mer ivrig enn de egentlig skulle, var det ikke så de sa på Reuters? Ja, i hvert fall så prøvde de å forklare at landet fikk et handelsunderskudd på over 7 milliarder dollar i februar, med at det vanligvis er litt sånn i forbindelse med nyttårsfeiringen. Men i januar så var det et overskudd, og i fjor så var det også et overskudd på samme tid, slik at dette her er så dårlig som det ikke har vært på veldig lenge, på over et år. De hadde jo også importert mindre jernmalm, så jeg. Hvis det kan være en slags vindpølse på industri og... Nei, ja, jeg så at de hadde importert mindre jernmalm, men i hvert fall det at de har et handelsunderskudd, det betyr at de eksporterer, altså importerer mer enn de importerer, og eksporten var jo bare på, jeg tror den var opp 2-3% i forhold til samme periode i fjor, mens i januar så var det, ja, det var mye mer i hvert fall. Det skaper en sånn stor usikkerhet i hva som egentlig skjer, og i tillegg så er det da offisielle personer ute i Kina som sier det at inflasjonen kommer til å bli sånn rundt 5% i år. Og så vet vi jo det, vi har hørt jo av Shakib Syed i går, og av en Kina-ekspert tidligere i uken, at veksten i Kina er på vei ned. Kanskje ikke mer enn 7% i år. Det er fremdeles høyt, men mye lavere enn det som har vært tidligere, 10% i fjor. Og i tillegg så er det da en som også sier at de forventer at boligprisene kommer til å falle i 2011 i Kina. Og det har vi jo for så vidt gått og ventet på veldig lenge, slik at det er flere sånne negative signaler, og så kommer det sånne småstikker tillegg at jo, da, boligprisene kommer også til å falle, og da blir man ekstra urolig. Slik at det var ingen lyspunkter fra Asia-regionen i dag, og børsen falt sånn 1-2%, 1,5% i Japan, 1-2% i Hongkong og Kina, og stort sett ned 1-2% over hele fjøla ellers også. Vi kan jo også ta med, holdt på å si, når vi først snakker om handelsbalanse, USA har jo også kommet med handelstall, så du kan jo lure på hvor de har brukt alle pengene, for de er også klart til å ha større handelsunderskudd enn det de hadde ventet. Ja, de ligger på et sånt handelsunderskudd på 40-50 milliarder i måneden, så det er liksom ikke noe nytt. Men nå klarte de å si av 5 milliarder dollar mer. Da. Ja, så det var verre også enn det som var ventet.
Men alt dette her som da skjedde i Asia i morgentimene, det smittet selvfølgelig også på, over på Europa. Og i tillegg så har vi da også i Europa så er det da ny nedgradering av Spania. Om det sier så veldig mye, det vet jeg ikke, men nedgraderer da Moody's nedgraderer kreditverdigheten til Spania fra AA1 til AA2. Ja, hva betyr det? Vi kan for eksempel illustrere det med at Moody's også nedgraderte Irland til nettopp AA2 for et år siden, altså et år tilbake, så gjorde de det samme i Irland, og vi vet jo hvordan det har gått i Irland. Nå sier man jo at Spania er mye bedre stilt, bla bla bla, slik at... I Spania så er det vel bankene som er verst ute å kjøre, holdt jeg på å si. Ja, altså det, man vet jo ikke helt hvordan det står til med bankvesenet i Spania, og man er litt sånn usikker på om de tallene og de kapitaldekningsprosentene som ble offentliggjort i fjor, om de var riktige. Nå skal det jo komme en ny slik test på bankene i Europa i løpet av året. Tror du det kan ha bidratt ytterligere til at folk begynner å åkke seg over Spania igjen? Ja, jeg vet ikke om akkurat det, men det at de nedgraderer kreditverdigheten til et land, det gjør at det vil koste mer å låne penger. Og neste gang de skal da ut og hente penger i markedet eller utstedte statsobligasjoner, så må de betale mer rente enn de gjorde sist. Vi så jo Portugal i går eller i forgårs. De hentet jo 1 milliard euro og måtte betale 2 prosentpoeng mer enn for et tilsvarende lån i september i fjor. Og Hellas er vel oppe i 12%? Ja, og lange renten i Hellas er 12%. For øvrig på Portugal så var det da 6% rente for de toårslånene som ble utstedt. Slik at det er sånn små negative signaler hele veien, også i Europa, og børsen er ned sånn rundt 1,5%. Og det, da kommer selvfølgelig heller ikke Norge unna, ned sånn 1,5 til 1,6-1,7%. Og med da de aksjene som vi har nevnt, de fører seg til Statoil ned 1% cirka.